Her har vi dem da. Til venstre i bildet Robert Kaggerud. Og til høyre Per Frode Innesund. Da er de klar til å sette i gang igjen. Da ser vi det da. 52 ganger Storeblind. Totalt. Begge har 26 når de starter nå. Det blir jo nesten som en omstart dette her. Ja, de har da spilt frem og tilbake så utrolig lenge, bare for at de nå er helt like. Det føles litt spesielt det, at de er tilbake til start på en måte. Nå, oi, oi, oi. Ja, se her. Her får vi det allerede. Kaggerud med Konger Innesund har S knekt. Og de spiller da effektivt på 26 ganger Storeblind. Og her går Innesund til 4 millioner. Blinden er altså på 1 million. 2 millioner med 2 millioner i ante. Innesund går til 4 millioner. Kaggerud har to konger. Jeg klarer ikke å skjønne hvordan de skal komme seg unna noen av disse her. Det her må da være hånda, Stig. KK for Kong Kaggerud, mulig. Ja, det kan være. Jakter sin fjerde Norgesmestertittel. Og han høyner til 10 millioner. Og Innesund da. Oi, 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 oi. Esknekt er en forferdelig sterk hand. Heads up. Det er det. Og han går all in, og Kaggerud har vel allerede synt. Ja da, det har han. Og melder tre hals. Innesund skjønner at han er dominert der. Robert Kaggerud. Nå. Første hånd etter pausen her. Ja, første hånd etter pausen. Nå er du foran. Du har kongene. Innesund. Ja, 30% står det på Innesund her. Eller 29, for da er det helt nøyaktig. Knekt i døra. Og to knekter i døra for Innesund. Og da er det Kaggerud som trenger mye hjelp. Han har to outs. Det er nesten helt like sterkt. Det står at Innesund har mer enn Kaggerud. Nå er det Kaggerud som drar tynt her. Selvfølgelig rønne muligheter da. Sekser. Og da er ikke de der lenger. Innesund hadde jo også S, så der var det noen varianter. Måtte vært en friten opp til kongen. To kort i kortstokken som hjelper Kaggerud, hvis ikke er det over. Var mange konger de første to nivåene, men på det siste så er det ingen konger. Og det betyr at vi tror at det er Per Frode Innesund som blir Norgesmester i Dublin Main Event 2022. Tommel opp til kompisene på railen. Og har David beseiret Goliat her nå? Det er det store spørsmålet, for nå skal det telles opp, og det må gjøres ganske nøyaktig. Oi, oi, oi. Og om han ikke har avgjort det her nå, så vil det være så nært. Da vil i så fall Kaggerud ha en forferdelig lite skjetonger. Ja, det vil bare være bøss igjen. Men vi lener oss på grafikken. De skal selvfølgelig telle opp ordentlig her, så de hadde tatt ut skjetonger. Og det står det. Her får vi faktisk en bekreftelse. Per Frode Innesund er Norgesmester i Main Event. Han får trofé. Han får klokke til en verdi av 100 000. Han får Vegas-tur til sommeren. Og han får tøffler. Oh, yes! Oh!